Ulrik, velkommen til Rosenborg. Tusen takk for det. Hvordan det å være her? Det føles helt fantastisk. Jeg kom til den største klubben i Norge. Kjenner jeg gleder meg bare til å sette føtter nå på Lerkendal-matt og spille noe fotball. Hvorfor valgte du å bli Rosenborg-spiller når du hadde muligheten nå? Jeg valgte å bli Rosenborg-spiller nå fordi jeg ser på det her laget som et lag vi i fremgang, som skal spille i Europa, og så synes jeg alltid har syntes det har vært kult å komme til Lerkendal og spille her og spille foran fansen. Så det å bli en del av Norges største fotballag med de tradisjonene, det ser jeg virkelig, virkelig frem til. Så har du vært vant til å møte et Rosenborg-lag som spiller 4-3-3. Nå er det et lag som ligner meg på 3-5-2. Hvordan passer den formasjonen? Det passer meg veldig bra som venstre stopper i 3-5-2. Jeg spilte mye i en 3-4-3 eller 3-5-2 i Nordsjælland, så det har jeg egentlig gjort i 3,5 år allerede. Så det er noe som kler min spillestil godt. Du sier litt venstre stopper, men posisjonene dine, vi har sett deg både som back tidligere, vi har sett deg som stopper, vi har sett deg som midtbaneanker. Hvordan ser du for deg å bli brukt i Rosenborg? Nei, altså det er jo lenge siden jeg har vært midtbanespiller nå, men jeg regner med det blir som stopper, som venstre stopper. Det er i hvert fall der jeg anser meg selv som best. Hva vil du si styrkene dine som fotballspiller? Det er en god venstrefot, ro på kula, klare flink til å se fremover i banen og finne ledige medspillere der fremme, og ja, en ledertype på banen også. Så du 26 år, men ganske bereist type, ja. Vært i ganske mange klubber i utlandet. Kan du ta oss litt igjennom veien din hit fra Lyon via Nordsjælland og til og med nederlandsk fotball? Ja, nei, jeg har jo vært litt over hele Europa. Jeg startet med Lyon da jeg var 16 år. Flyttet ned der, var der i 3,5 år. Før jeg tok turen hjem igjen til Tromsø, var der i 1,5 år. Og så dro jeg til Danmark, til Nordsjælland da, og var der i 3,5 år. Før jeg var fri forrige sommer, og da dro jeg til Willem II i Nederland. Og etter et litt, ja, det var et turbulent år på mange måter. Altså, fantastisk på den private siden med å få barn og alt det der. Men fotballmessig så gikk det jo litt nedad for både meg og klubben egentlig. Vi rykket jo ned til slutt, så da endte det i en terminasjon, og så har jeg vært på nytt igjen i Nordsjælland nå et halvt år, og fått det kommet med i form igjen og sånn. Så, ja. Hvordan har du utviklet deg som fotballspiller de årene og lært av de kulturene du har vært inne om? I Frankrike så var det veldig mye individuelt, og at du skulle bare sørge for at du kunne dine ting i din posisjon. Før man tok steget tilbake til Tromsø igjen, så ble det veldig mye mer kollektiv tenkning. Så det er i hvert fall den største forskjellen på Frankrike og Norge. Mens i Danmark så var det litt av begge delene. Masse individuelt, men også at den individuelle skulle passe inn i et kollektiv. Mens i Nederland igjen så var det veldig individuelt. Altså, det var en helt annen kultur igjen, altså der skulle du klare deg mann, og det var det. Det var ikke så mye tanker rundt hvordan vi skal fungere i lag som et lag. Da. Nå kommer vi til Rosenborg, som i år har blitt sett på som et veldig sterkt kollektivt. Hvordan ser du på den spillergruppa du skal inn i, og du har vel sikkert følt med den sesongen som har vært der? Nei, jeg synes det ser ut som en veldig, veldig god spillergruppe. Altså, du har noen virkelig store profiler der som har vært ute og ja, vært på landslag og spilt i de største ligaen som er veldig viktig for en litt yngre tropp. Og så forstod jeg vel sånn at jeg kommer litt sånn inn i mitt skille der i forhold til alder. Og forhåpentligvis også kan bidra med en del erfaringer fra det jeg har opplevd. Jeg regner med at du har snakket litt med Kjetil og trenerteamet. Hvilke inntrykk sitter du igjen med etter de samtalen? Veldig godt inntrykk. Det virker som veldig fotballfaglige, sterke folk. Og ekstremt hyggelige folk. Så jeg ser virkelig frem til å bli trent av dem frem i januar. Du er jo en ordentlig TIL-gutt, men hva er ditt forhold til Rosenborg fra gammelt da? Mitt forhold til Rosenborg, altså Rosenborg har jo alltid vært bare liksom, det store laget i Norge, så
Det är ju som alltid dem man har sett i Champions League när man var där tillbaka på tidigt 2000-talet och sånt. Men ja, alltså det är ju lite speciellt om man ska ta på sig en annan tröja än Tromsø-drakten i Eliteserien. Men jag känner också att Rosenborg är en annan ting för att det är lite unorsk, hvis jeg kan si det sånn, med fansen og stor stadion og den tradisjonen her klubben har. Så jeg gleder meg helt sykt til å spille opp her. Og du har jo opplevd et fullsatt Lerkendal med å vinne her med Tromsø på 16. mai, og du har også tapt her foran ganske mange tilskuere da. Hvordan er det å spille på Lerkendal? Det er bra trøkk. Altså, kjernen skaper et enormt liv, så jeg gleder meg helt vilt til å komme ut her iført Rosenborg-drakta. Spiller den riktig veien, så man kjenner støtten i ryggen og ikke får han rett i trynet. Så har du mange U-landskamper for Norge, veldig mange U21-landskamper. Så har du selvfølgelig hatt en ambisjon om å komme inn på A-landslaget. Så har det vært en litt sånn krokatt vei etter det. Hva tenker du om at Rosenborg kan være med på å bidra til at du får ut potensialet ditt, for å si det sånn da? Nei, altså, jeg tror absolutt jeg kan utvikle meg masse her som fotballspiller. Det med landslag og sånn, det tenker jeg ikke så mye over. Det får bare komme etter gode prestasjoner. Og det vises jo at spiller du godt i Eliteserien, så er det muligheter. Men i første rekke så handler det bare om å vinne for Rosenborg. Så får vi se hva enn av det. Hvordan andre frukter det bærer etter seg. Så sa du litt i sted at det er litt spesielt å være Tromsø-gutt og så skal spille for Rosenborg, men hvordan blir det da å møte Tromsø i serien og møte din bror? Nei, det blir gøy. Jeg har aldri spilt mot den Ruben før, altså i en offisiell kamp, så nei, det kommer til å bli veldig spesielt, men jeg gleder meg til det. Spent på mottakelsen når jeg kommer opp på Alfheim igjen, men selvfølgelig. Sånn er fotballen. Man må gjøre det som er best for en sin karriere. Ja, nå passer Rosenborg helt perfekt for meg, og jeg bare gleder meg helt sykt til å komme i gang. Du kom hit på morgenskvisten og har møtt noen av spillere. Han møtte Per Siljan, blant annet Marius Broholm. Hva det første inntrykket med å ha møtt noen av spillere? Nei, veldig hyggelig. Veldig møtekommende folk. Smilende og flere og godt humør, så jeg tror det er en veldig, veldig god spillergruppe. Fra det jeg har hørt, og så kjenner jeg også Reitan fra før av. Så vi har spilt på landslag i lag, så nei, jeg bare gleder meg helt sykt. Har du brukt den, Erlend, noe i rådføring før du kom hit? Nei, det har jo vært litt sånn hemmelig, så jeg har ikke gjort det. Det har liksom ikke, skulle liksom ikke spre ordet for mye før man har liksom kommet gjennom en medisinsk test. Så fremover nå, så skal du vel begynne å... Jeg ber masse på folk. Ja. Fantastisk. Hvor klar er du for å komme i gang nå? Du må jo vente noen uker før vi kommer i gang, eller 4.-5. januar. Nei, altså, jeg er utrolig klar. Nå gleder jeg meg bare til å få signert papirene og komme i gang. Og, ja, så blir det en juleferie hjemme i Tromsø der man får slappe av litt med familien, men samtidig trent godt for å være rustet til å starte igjen 4. januar. Ulrik Utegård Jensen, velkommen til Rosenborg. Tusen takk for det.